Soulevez vos knopf. Som du kan se i de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Det her de distribuerer tungtvannet.
Ok. To igjen. Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Haltet sie auf Distanz, aber verfolgt sie nicht! Thank you.
til! La oss snakke nå! Vi møter her, hjelp på seg! Rakete startet! Der kaien. Tyskerne oppover det tungtvannet der. Ah!
unterwegs? Der ganze Krieg dreht sich doch nur um gebrochene Versprechen. Was? Hier ist jemand. Ich hab... Halt direkt hier! Soldat am Boden! Det må være kaien som ble nevnt I planen.
Alter! Da drüben! Der kaien. Tyskerne oppover det tungtvannet der. Det må være kaien som ble nevnt I planen. Yeah.
nicht euer Blut! Einer von denen! Det må være de tønnene. Es ist nur eine Frage der Zeit.
der das Sagen hat, ja? Irgendwas? Himmel noch mal! Der er kaien. Tyskerne er oppe og bare to. Ta noe der. Vorsicht. Tømme der.
Moment mal. Ich... Komm und holen euch! Du musst das auch gesehen haben. Sieh mal nach. Wir müssen diese Position halten! Scheiße! Los! Kommt mal jemand her! Haltet sie auf den Vorverteidigungsposition! Ich bin getroffen!